God morgen alle sammen. Dag 3 i London. Det er lørdag, og vi skal til Brixton. Ja. Ja. Jeg har på meg en ny genser i dag. Veldig fornøyd. Jeg kjøpte den på Hennes & Mauritz i går. Digger fargen. Se på innkjøpsvideoen. De hadde en farge til, en sånn lysgrå-aktig, men jeg er veldig glad for at jeg tok den her, egentlig. For jeg synes den var mye finere, når jeg tenker etter. Men det er kanskje en litt sånn utenfor komfortzonen min farge. Men det gjør ikke noe. Bare fordi han ikke er svart? Ja. Jeg filmer også en first impression i dag på maskaraen jeg har på meg. Nå skal vi ned og møte pappa og starte dagen. Så får vi se hvordan det er i Brixton. Jeg gleder meg. Det er visst et marked der, og jeg og Pia er veldig glad i marked. Så kanskje vi finner noe spennende. Vi sitter på bussen, og i dag så ble vi sittende nede, for det er litt lettere å komme av. Og så ser jeg veldig sånn bleik ut da, for det ble veldig lyst akkurat her. Men vi har ikke snakket med deg. Nei. Så jeg bruker Sherlock til å stenge det av. Men vi skal til Victoria Station, var det det vi kalte det? For vi skal til Brixton. Ja, vi skal til Victoria Station først, for da skal vi ta undergrunnen videre til Brixton, der det er marked i dag, og det er gøy. Så, men vi må finne noen frokost først, for jeg er litt sulten nå, siden ikke vi spiste middag i går. Ja. Men i går så var jeg stappmest, jeg fortsatt, når vi var på rommet. Ja. Det ble litt heavy lunch, og litt sein lunch. Du satt veldig heavy, men du satt, satt jo godt. Ja. Var du, hadde du noen følelser i leppa resten av dagen? Nei, jeg har ikke det enda da. Nei, vi er på Kennington. Hæ? Her skal vi ikke, vi skal ikke bytte noen ting, skal vi? Nei, vi skal, nå, det her er Kennington. Andre veien, ja. Ja, men nå har vi vært her mange ganger, det trenger vi ikke nå. Nei, så får du ikke bort. Og så er jeg stoppet. Ja, og på stoppet så må vi bytte. Ja, da skal vi over på Victoria Line, og så skal vi sitte på ett stopp. Ok. Vi ser om det er bra med tallene, så kan vi bytte halen, så lenge det er delt. Ja. Vil du ha med oss, Tomas?
Baba nå og jente på gyro. En av de her nok kremen min. Men det jo 25 minutter. Det 25. Selvfølgelig først da. Men da kan vi jo begge to bare åpne på gyro. Åpne begge to på gyro. Nei, det nettopp derfor vi skal bo her. Hæ? Det bibliotek, kanskje det noe sånn der... Det er
Oi, se på tigeren. Tigeren? Oi, døra. Tydeligvis har det her noe med Kung Fu Panda å gjøre. It would take 7,462 books, and I would love to write them all, but my fingers would drop off and I would get too hungry. I dag har vært en slitsom dag, folkens. Jeg har slitet med vondt i dag også. I dag har vel til og med vært litt verre enn i går, føler jeg. Så det har vært mye sånn sakte going og mye pauser og mye hviling på grunn av meg i dag. Men det er jo typisk det, at når jeg skal på ferie, så skal det skje et eller annet som gjør at jeg får vondt. Eller, det er jo ikke, det blir feil å si det, for det er liksom ikke noe spesielt jeg gjør, eller sånn som gjør at jeg får vondt. Det bare kommer når det kommer, og så får jeg ta det som det er. Men, det har vært en litt sånn småkjip dag i dag, egentlig, med tanke på det. Men, nå må vi prøve å pakke litt, for i morgen skal vi hjem, og så skal jeg gå og legge meg. Vi har shoppet litt grann i dag også, men det er ikke mye, så jeg tenkte at vi bare viser det frem nå i vloggen, for det blir ikke nok til en egen innkjøpsvideo. Det første er... Når vi fikk av pappa. Det er The Body Shop julekalenderen. Dette er vel den lille. De hadde den på salg på The Body Shop på grunn av Black Friday, så jeg og Guro fikk den her av pappa. Og... Vi gleder oss så fælt, så vi skal da ta oss og åpne annenhver luke da. Men det er jo 25 luker fordi vi er i England, og de feirer jo, på en måte, de pakker jo opp gaver 25. Så derfor så får vi hver vår på julaften. Jeg har også en ting oppi her, men det viser jeg ikke frem, for det er julegaven til Guro. Så var vi i Covent Garden, på et sånt marked. Og da fant jeg det her, som jeg kjøpte meg for 5 pund, som bare er teatret til Les Miserables, som dere vet jo hva jeg synes om den musicalen. Så jeg hadde veldig lyst på det bildet her som jeg kan ha på veggen på rommet mitt. Og så var vi på Boots, vi har kjøpt julegaver som vi ikke kommer til å vise frem. Men jeg kjøpte meg da en The Real mascara. Jeg har faktisk gått litt frem og tilbake på om jeg skulle kjøpe den eller ikke, men så endte jeg opp med å kjøpe den da selvfølgelig. Og så har jeg kjøpt meg en neglelakk til av de Sally Hansen Miracle Gel fargene. Dette er en veldig fin lilla farge som heter Hunger Flames. Så jeg kjøpte en til, så jeg kan vise deg den først. Som er bare en sånn litt sånn knæsj rosa farge som heter Pretty Piggy. Og så var det da tre for to. På Maybelline sminke. Så det her er de tre tingene jeg har kjøpt meg. Det er to av den her, Color Drama, som jeg og Gud tenkte vi skulle ha first impression på. Så jeg har kjøpt meg to forskjellige farger, en lys og en mørk. Og så tok jeg med meg en Maybelline Superstay 7 Days neglelakk. Og så de tre tingene Gud kjøpte seg var da... Ja, hun kjøpte seg også en av hver av sånn farge. Og så den siste tingen kan jeg ikke vise frem, for det er en julegave. Og så har vi kjøpt da sånn eye roll-on ting fra Botanics. En til vår svær som vi skal bruke. Så det var shoppingen i dag. Nå må vi bare begynne å pakke og se hvordan vi skal få plass til alt. Guro har vi satt seg på gulvet. Så da får jeg se om jeg kan få gjort noe jeg også da, kanskje. Vær litt flink, og så må jeg få redigert videoer, og vi må få lastet dem opp. Og så er det bare å legge seg og sove.
Nå sitter jeg bare og redigerer vloggen før jeg skal gå og ligge med. Guro har allerede lagt seg. Vi er pakket klare. Så da sier vi natta, og så ses vi i morgen.